Det vi med sikkerhet kan si at stemningen veldig god her I Steinkjær I kveld. Og nå har også storebror Solli-Tangen kommet. Og hvor glad du for at lillebror Emil har gått videre I kveld? Nei, jeg veldig glad. Jeg merket, altså jeg sto og hadde konsert I Hummelvik nå I kveld. Og så, jeg gikk ut på scenen og sang faktisk min Grand Prix-sang I det Emil gikk ut på scenen og gjorde sitt. For jeg satt og følte med på live på mobilen. Og da satt jeg og følte med på, ja, med til sang. Og så gikk, da jeg gikk ut på scenen, så sa jeg at, stopp en halv, nå må vi bare gjøre noe tiltak her. Jeg klarer ikke å tenke klart. Alle sammen, ta opp mobilen I del. Send 4-6600. Jo, jeg har bilder av det, sendte det til Emil. Så tok jeg bilder av salen, og alle sammen satt sånn. Og så sang jeg sangen. Men jeg måtte bare gjøre det, for jeg var så ukonsentrert da. Da har vi kanskje noe av forklaringen til at dere fikk aller flere stemmer I kveld. Ja, det var det, men det var utrolig bra. Emil, som jeg kjenner best av disse her, han overrasket meg veldig. Han overrasket meg veldig. De gjorde en fantastisk opptreden. Det var et sceneshow som var utrolig bra. Selv om jeg satt og så det på en liten... iPhone-skjerm, så var det dritbra, og det skal vi ha alle sammen. Det var grisebra, gutter. Emil, hvordan synes du om at broren har fulgt deg så tett I dag? Det rørende? Ja, det var... Du tok meg jo på fersken I sted, alt, var det ikke det? Jeg var litt... Nei, jeg bare... Hun var det første som skulle ha videointervju, vet du, og det spurte masse om, for de ba til spørsmål og... Nei, det var... det var veldig gøy at Didrik kom. Fikk ønsket mitt oppfylt. Så det alltid gøy å ha med seg broren sin. Han jo på guttetur da. Altså jeg mener, jeg var veldig fornøyd med at jeg hadde med meg kompis som manager I Grand Prix. Men han her, han har jo fått liksom full pakke med liksom... han jo på ordentlig guttetur da. Med Gromth. Nærme seg nivå veldig nå, humoren kommer, alt det andre med oss, sånn som vi metal-gutter her. Ole, du hadde jo din aller første sceneopptreden I dag. Ja, hvordan var den opplevelsen? Jeg vet ikke, jeg husker ikke så mye av det. Jeg gikk opp der, så sto jeg og tenkte litt, nå ble jeg nervøs, tenkte jeg. Altså, jeg gidder ikke å være nervøs, det her jo bare... Dette har jeg gjort mange ganger, så tenkte jeg at jeg får fokusere på hva jeg skal gjøre. Og dermed lokker alt unna, og så det bare fokus på kameraer hele tiden da. For jeg ser, endte jo ikke publikum nå. Jeg visste ikke at han sang en gang. Nå som dere har gått videre på, jeg håper det frister til gjendagelse. Det må jo det nå, eller vi pratet på å legge opp hele bandet, kanskje gjøre comeback I 9. Det ikke 9. februar? Jo, vi legger opp. Ja, mulig blir comeback da. Men ja, men det klart det frister til hjemtakelse, det var veldig gøy. Det var det. Didrik, du har jo vært gjennom hele sirkuset her før og representert Norge I 2010. Hvilke råd vil du gi broderen og hele resten av gjengen? Jeg må jo for faen ikke fylle mine råd, for det gikk jo til helvete, men... jeg tror de skal kose deg, det med råd og sånn det alt relativt, så... Nå har de har truffet noen nå, også norske folk som bra, og som jeg tror på en måte trenger, og de har laget et sceneshow, og det jo det på en måte det handler om her. De fikk jo ener både I VG og Dagbladet, sånn anmeldersmessig, og det viser på en måte at ikke anmelderne setter ting I perspektiv, og tenker at dette her en låt som laget for en scene I 3 minutter, og det laget med tanke på at det skal være et show. Og det går rett hjem hos publikum, liksom. Og det veldig morsomt at gutta har gitt fingeren til anmelderne. Ja, det var ikke rolig, ikke ræva. Nei, det var sånn.